faen, jeg fikk med på videoen at vi combat, at jeg sa at vi combat-logger. Her er det jo faen med masse storage-bokser ja, inni. Ja, skal vi kakke den her, eller? Hvordan da? Her borte, så dere har hoppet ned. Ja, nå er vi jo helt borte i basen nummers, da. Hysj! Det står en fyr inne i huset, da. Det er en fyr inne i huset. Ja, det er en fyr inne i huset her. Oi, det er Kevlar! Det er Kevlar! Det er Kevlar! Jeg så den i vinduet! Dårlig, så. Ja. Ja. Der han. Nå kom et logger han. Jeg traff den i huet! Oi, han løp inn. Det løp inn i hodet inngangen. Over inngangen. Jeg har faen granat her. Nå skal de raides! Oi! Det var Jankan! Han som skyter på med shotgun, satan. Future, Future 3. Ja, der er han. Future. Jankan. Det er han som hater meg. Skjer på å kaste nades når det er inne i basen? Det treffer jo ikke engang. Jeg blir truffet med shotgun. Er det noen som er inne her? Hvem som er død? Det er han, Jankan. Oi, ok, ok, ok. Ja, men ta og høy ned. Han hadde jo ingenting. Du, høy ned denne her, da. Let's go. Wood barricaden. Ja, bare spå. Jeg ble truffet der. Hva faen er det som har satt en spike her? Vi må raske på før vi tar en bar. Hvor skal vi hogge... Nei, foran hovedinngangen her. Ja, ok. Denne her. Ikke bare nade-ene. Bare ta den... Jo. Ikke den. Denne her. Ja, skyt den. Skyt den bare. Ja, se der, ja. Ja, det er bare å gi gass. Blåse inn i døra. Blåse døra? Ja, ja, ja. Blåse opp døren, kom igjen. Bare gi gass før de... Før de får logget av med alle... Oi, jeg ble skutt på. Han skyter. Han er oppe på taket. Helt oppe på taket. Mange dører. Fikk et rett fram. Vet du hva? Jeg ser han. Traffer han litt. Ikke så jævla mye. 46 planks. Greit å ha hvis vi skal bygge oss opp. Ja, gi gass. Pass deg, du som står og luter. Ja. Pass på døra. Han kan komme ut av døra, altså. Han er oppe. Trappa. Lucky one, ass. Oi, sorry. Au! Kom igjen. Høgge stykker soveposen i, ass. Ja, ta soveposen. Sweet. Jeg skal fikse de, jeg. Oi, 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 oi. Ja, han står rett inn forbi døren her. Jeg får ikke ødelagt denne soveposen. Står han inn på den døra der? Ja, rett oppe her. Oppe. Oppe, ja. Da går døra til helvete. han sitter rett her oppe. Kom igjen. Ja, pass på å dekke den ene døren her. Skal vi bare... Ja, der er han. Hvor er den? Til venstre. Venstre. Han sitter rett inn forbi. Hvor er granatene våre? Ok, vi bare rusher. Det er funk. Faen, da tok han meg. Han er død. Ja. Loot. Loot og disarm. Er noen som har plass til Christian sitt? Jeg er jo ja. Full i dritt. Ja, jævla mye, jeg også. Jeg holder oppe. Tanken, ja. Fy faen, Succesfull raid. Ja, men vi er jo ikke ferdige enda. Nei, men det her blir Succesfull. Det har jeg en følelse for. Ja. Blås neste da. Eller her inne ser det ut som... Går det å se inn i her ståldøren her? Det høres ut som det er førnet som går. Vær forsiktig, han kan komme. Ja, jeg passer litt bak, jeg. Jo. Bare jeg gass dere at ikke de kommer seg inn igjen i kåken. Fikk dere ødelagt soveposene? Ja, jeg tok dem. De nede. Ja, flott. Konge. Da er det en som står igjen og passer av. Der er han! Han er død! Ja, kanon. Funk igjen!
Helvete, jeg har tre... Senga. Trenger du... Hvordan tar vi den da? Jeg vet ikke helt. Jeg har... Jævla mye gunpowder! Hva står du bakpå da? Bare møk på, ja. Hvordan ødelegger vi den jævla sengen da? Jeg er litt usikker. Jeg tror du kan høgge den i stykker. Ja, jeg tror kanskje det, ja. Hit-tekker bak. Ja. Fy faen, altså. Vi har en stål der. Du ser, jævla mye gunpowder oppe her. Her er det, i den chesten der, svett mange gunpowder. Ikke skyte, nå kommer jeg ned mot stålhuset naken da. Åh! 7C4 til! Kom igjen! Det er noen. Oi, jeg tar fra! Oppå trappa!